av Økermann med et par poeng. Det vi nå har Tyskland her og Carl Geiger, tyskerne som lå på en fjerde plass etter forrige pulje. Da det gode forhold. Ja, se på Geiger her som får et kjempeløft nedover, og det langt på tyskeren som illevill av glede her. Det nærheten av hans personlige rekord fra Vikersund da, på 239. Kan ikke være langt ifra det, 233. Nei. Rezultat reprezentanta Niemiec, rozmiar tej skoki do 225 metrów.